Vinterkonferansen er en konferanse som har blitt arrangert her nå i 30 år, der vi tar inn tidsaktuelle forelesere og personligheter fra næringslivet for å gi oss påfyll som vi trenger i studiehverdagen vår. Det som er så fint med å være med i vinterkonferansen er at man får brukt veldig mye av den teorien som man lærer på skolen. I tillegg så gir det deg en flott anledning til å bli kjent med nye folk utenfor faddergruppa di, og til å føle at du er med å skape noe på skolen, og så blir det jo en bra ting å ha på CV-en. Enten om du er kreativ, liker å organisere eller gjennomføre ting, så har vi bruk for deg. Vi trenger de flinke folkene på skolen, sånn at vi kan lage en best mulig konferanse for dere studentene.